Hallo alle sammen, og velkommen til en helt ny video her. Så akkurat nå er jeg klar til å dra på bursdag. Herregud, jeg vet ikke helt hvordan jeg ser ut. Jeg ser litt... Sminken er grei, tror jeg. Vet ikke. Og når lyset slo seg på nå, så ble jo alt litt sånn mindre blenda. Men ja, så nå er jeg i Nederland. Jeg er hjemme igjen. Og ja, jeg skal på bursdag. Så dere får bare bli med, få vlogge så mye som mulig og... Se hvordan det går. Åh, shit, nå har jeg glemt å ta på linser, så jeg må forte meg å gjøre det. Og så looken i dag er litt sånn rød-brun kopper-aktig. Jeg har på meg sånn Fenty Beauty lipgloss. Og så, ja, bare sminket meg veldig enkelt. Outfitet er ganske enkelt, bare sånn hvit kjorte fra H&M og Gina-trikot-bukser. Sorry for at det ble litt sånn rare... måte, men å vise dere ting på, men ja, jeg er som alltid litt grann i sen. Jeg har bare håret i en hestehale. Jeg vet ikke helt om jeg skal ta opp håret mer, sånn kanskje litt sånn Asian style, eller bare ha det rett ned. Jeg er litt usikker. Og en av de tingene som jeg er skikkelig, skikkelig dårlig til å huske, er at jeg tar veldig mye i håret når jeg filmer. Jeg vet ikke hvorfor. Men det er hvertfall når jeg blir veldig nervøs, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre med denne hånda. Så ja, hvis du legger merke til det, så trenger du ikke å si det, fordi I know. Men ja, da skal vi gå i hvert fall. Og her er da den nye skinnjakka mi. Den er fra Mango. Jeg kjøpte den på salg, faktisk. Og jeg er skikkelig glad for at jeg har denne. Den er skikkelig fin. Jeg liker den skikkelig godt. Og da, vent da. Jeg skal prøve å vise dere den litt grann bedre. Her borte. Så det er sånn her utenlig sånn outfit justerer, antrekket for i dag. Bare denne blusen har litt problemer med å tenke over hvordan jeg skal ha denne blusen. Men i hvert fall så er det en hvit bluse fra H&M. Denne skinnjakka fra Mango, jeg kjøpte nettopp faktisk. Og så disse buksene fra Gina Coco, så hele dette antrekket er helt hvitt. Men I like it, so la oss gå. Og så, herregud, jeg sier la oss gå, la oss gå, og så går jeg aldri i døren, men ja. Så nå bråker det skikkelig her, men vi er barn. Vet ikke om dere hører meg akkurat nå, men ja. Så jeg trengte å vlogge litt grann med det her. Så vi feirer akkurat nå bursdagen. Jeg drikker bare cola, jeg drikker ikke noe alkohol. Jeg drikker aldri alkohol. Ja, det er skikkelig mye bråk her akkurat nå, men ja. Sminken er hvertfall bra. Så dette er hvordan barn ser ut. Mange folk. Der er barn. Så har vi liksom en liten skjerm der borte. Jeg tror de spiller rugby eller noe. Ikke så veldig, veldig spennende for alle som har på. Men jeg har ikke sett venninna mi på... Ja, jeg tror det var siden i fjor. Har jeg i hvert fall ikke sett venninna mine på en stund i hvert fall. Og ja, det er veldig koselig å møte opp og snakke. Ja, vi bare chiller her og skal klokka her nå 22:48. Så skal vi hjem om litt, tror jeg. Jeg orker ikke å være ute så lenge. Den er liksom den eneste gangen jeg har gått ut. Så det er faktisk veldig rart. Det er liksom akkurat den dagen jeg blogger. Men ja, sorry hvis dere ikke kan høre meg. Men uansett, så ser vi når jeg... Så nå er jeg hjemme igjen, og ja... Kanskje dere hørte vloggen, jeg er ikke helt sikker, for jeg har ikke redigert vloggen enda, men jeg håper at dere hørte meg mens jeg var i barn. Men uansett så er jeg hjemme igjen nå, vi lager litt sånn kveldsmat og sånn. Så jeg filmet akkurat en liten bli kjent med meg video, så hvis du vil sjekke den ut, så er den sikkert allerede postet. Og jeg kan legge den i beskrivelsen hvis du har lyst, den er på norsk, så ja. Akkurat nå så bare tenker jeg på sånn hva mer jeg har lyst til å filme på denne kanalen. Prøver å brainstorme litt, litt sånn tankekart. Aktig, inn i hodet. I hvert fall prøve å tenke litt sånn ideer, hva som gjør kanalen min litt annerledes enn andre YouTuber og sånne ting da. Men jeg tror at liksom, det går bra, fordi at det at jeg allerede bor i utlandet og bor i Nederland og snakker norsk og filmer på både norsk og engelsk gjør kanalene litt sånn annerledes og kanskje, vet ikke. Men uansett da, så... Var jeg i Norge forrige uke, og det var utrolig koselig, så vennene mine, og hadde det utrolig bra, og jeg savner Norge når jeg er der, liksom, når jeg er her veldig, veldig lenge.
Og så savner jeg liksom maten. Jeg savner norsk kebab, blant annet. Ting jeg savner er familien og venner. Ikke så veldig mye byen og sånne ting, da, fordi at, jeg vet ikke. Jeg synes at Oslo ble mye penere når jeg flyttet til utlandet, fordi jeg la på en måte merke til flere ting og noe annet. Og nå hadde jeg liksom masse tid til å være med venner, og jeg har alltid liksom, jeg har liksom nok tid til å gjøre andre ting enn når jeg bodde i Norge, så ja. Det er veldig annerledes nå som jeg kommer hjem og sånne ting da. Og så var søsteren min, den eldste søsteren min, hun var hjemme med nevøen min, og det var så utrolig koselig. Fordi da så jeg han, og han var liksom sånn, åh, hei, Alyssa, og litt sånn ting da, det var så koselig, herregud. Han er så kjempesøt, og skikkelig fotogen også, så det var sånn der, når jeg tok bilder, så var det sånn, ja, kan du ta bilde av meg nå, kan du ta bilde av meg nå? Og det var så koselig, han var så søt, han er 4 år gammel. Ja, det er 11 år aldersforskjell mellom meg og søsteren min. Jeg har også en tvilling. Hun heter Caroline, og ja, det var veldig koselig å se henne igjen. Vi prøvde å filme en video, men det funket ikke det hele tatt, for man sånn der, jeg ser ut som et egg akkurat når jeg skulle liksom filme, og så fikk vi skikkelig latterkrampe, og det var så utrolig koselig å være med familien og alt sånn. Ja, jeg tror liksom det kommer til å se mest på denne kanalen er at jeg babler veldig mye når jeg først starter å filme. Jeg vet ikke, kanskje det er fordi jeg er nervøs eller et eller annet, men det er i hvert fall... Jeg liker det. Jeg liker å filme videoer for dere, bli kjent med dere som ser på videoene mine. Jeg elsker at jeg får gode tilbakemeldinger om at folk liker vloggene, og det er så utrolig koselig. Så tusen takk for det. En annen liksom, ting som jeg gjør veldig ofte når jeg vlogger, er at jeg tar veldig mye på håret mitt. Jeg vet ikke hvorfor, men håret mitt ser alltid sånn kjempeflatt ut når jeg filmer, så det er derfor jeg gjør det. Det kommer liksom, det er bare jeg gjør det av meg selv, liksom. Så jeg tenker ikke over det, men det ble veldig mye i starten i hvert fall, når jeg startet å blogge. Jeg har over 100 videoer på den engelske kanalen min, og jeg kommer til å fortsette å blogge der selvfølgelig, men jeg tenkte jeg har en blogg på norsk, så jeg kan vel like gjerne også filme litt grann på engelsk. Jeg vet ikke om det blir så veldig mye sånn humor og masse sånne ting, for jeg er ikke sånn hysterisk morsom. Så vi får se, jeg er ikke så veldig flink med sånn pranks og sånn heller, så vet ikke om det er det jeg vil at kanalen min skal være i hvert fall, fordi ja, det blir jeg tror, for meg da så blir det veldig mye styr og på en måte det er ikke helt sånn min stil, men ja, så denne kanalen er mest sånn mote, sminke, ting jeg liker, blogger, reiser, bare alt mulig som jeg kan finne på egentlig, og så får vi på en måte se da, hvordan dette her går. Dette er på en måte min 3. video på norsk, så ja, de andre videoene var ikke så bra, så jeg bare, ja, det var 4 måneder siden jeg filmet den da, men jeg tenker, vi kan fortsatt ligge der ute, fordi jeg har jo blitt mye bedre til å filme videoer nå enn det jeg var før, og jeg liker på en måte å se at jeg har på en måte forbedret meg bare på noen måneder da, så det liker jeg. Og jeg så på timeplanen at jeg har bare to forelesninger som er 9, og det er på torsdager og fredager. Så da startet jeg veldig tidlig, men ellers så startet jeg 12, så det er veldig, veldig greit. Universitetslivet er veldig annerledes enn videregående. Det kommer litt an på hva du studerer og sånne ting, men noen ganger er det mye fritid, og så får du plutselig ikke noe fritid i det hele tatt, og så er det veldig mye å gjøre, og så er det tider der hvor det ikke er så mye å gjøre. Så de tidene der hvor det ikke er så mye å gjøre, det er da jeg kommer til å filme i hvert fall. Og så redigerer jeg liksom fortere og fortere jo flere videoer jeg har. Så faktisk, så det er derfor jeg prøver på en måte å filme liksom flere ganger i uken da. Sånn at jeg på en måte føler at ok, nå har jeg liksom 3-4 videoer som er klare til å bli lagt ut. Sånn at jeg ikke føler liksom det press. Filme og redigere og alt det der. Så ja, nå tror jeg denne vloggen har vært litt lang, men uansett så kan du sjekke ut Bli kjent med meg videoen inni nede i beskrivelsen. Og så hvis du vil så gjerne abonner, det er helt gratis. Tusen takk for at du så på. Ha det!